Ja, det samme. Veldig hyggelig å være her igjen. Dette er jo andre år i en dialogkonferanse. Det har vi fordi at vi mener at det er viktig for regjeringen, for alle de som skal fatte beslutninger, å høre stemmene til det store mangfoldet av nye landsmenn som vi hører av. I mange organisasjoner, i mange representanter er det klart fra, både om hva vi gjør bra, og hva vi ikke gjør så bra, hvordan vi kan bli bedre, hvordan vi kan utveksle mer informasjon, og gjøre noe totalt sett bedre. I fjor hadde vi også vår første dialogkonferanse. Jeg vet at vi fikk mange viktige og gode innspill den gangen. Arbeid rundt oppvekstvilkår, rundt barnevern, og rundt helseutfordringer. Så har jeg lyst til å si at i år, der kom det endelig lyd, jeg håper det har hørt meg før. I år er det kanskje enda viktigere at vi har denne dialogen. Fordi vi er i en situasjon som er ekstraordinær. Den kommer til å være krevende, både for norske samfunnet som leder, men også for veldig mange av innvandrere og minoriteter i Norge, når vi står oppe i Europas største flyktningkatastrofe. Vi har hatt flyktningkatastrofer før. Vi har hatt noen av dere kom til Norge gjennom vanskelige situasjoner, blant annet på Balkan, hvor det kom fra Kosovo, fra Bosnia, og det kom mange til Norge. Men vi står altså oppe i en situasjon som er enda mer krevende enn vi har hatt. Alle tallene tyder på at vi står i en situasjon i år, som tyder på at både i år og neste år, så vil det komme flere asylsøkere og flyktninger til Norge enn det noen gang tidligere har gjort. Og da skal vi altså få testet vår evne til å håndtere dette på en god måte. Og da er min veldig tydelig oppfordring at alle som bor i Norge må bidra til at dette blir en god måte. At vi kan bruke de kunnskapene og kompetansen vi har. Den erfaringen dere har som har kommet til Norge som flyktninger og asylsøkere selv, de som har kommet som arbeidsinnvandrere med kjennskap til kunnskap og kultur, vil sørge for god integrering, god ivaretakelse av de som kommer. Vi mener at alle som bor i Norge må bidra til at de som kommer nå får blitt tatt godt imot, at de får hjelp til å komme inn i det norske samfunnet, at de får muligheten til å leve godt. Og jeg har lyst til å si at derfor denne situasjonen så spiller deres kompetanse altså avgjørende. Dere vet både hva vi har gjort bra og hva vi har gjort dårlig. Dere vet hvilken strategi er det viktig for kommunen deres som jobber med når de her kommer nye ankomne. Dere kan også kanskje fortelle noen av de nye ankomne hvilken strategi vi har hatt i vårt samfunn for å klare seg best mulig. For vi vet jo noe om hva det er som skal til. For eksempel så vet jeg at hvis du ikke lærer norsk, så er det vanskelig å følge organene sine i vårt samfunn. Og da er det viktig at alle som kommer til Norge får høre at de må lære noe så tidlig. Det er noen som sier at, ja, men nå har jeg så mye annet. Det er så vanskelig. Jeg tenker på de som er hjemme. Jeg må liksom bruke litt lengre tid på dette. Men du gjør min jobb lengre, du venter med å lære norsk. Du er dårligere i utgangspunktet ditt. Du har den egen motivasjon til å skjønne. Det tror jeg kanskje dere gjør bedre enn en formanende finger fra norske myndigheter som sier at man må gjøre det. Jeg vet at hvis ikke du kan gå til norsk, er det vanskelig å følge opp barna sine når de går på skole. Barna når de går i barnehage. Snakke med andre, og det er vanskelig å være med. Det er ikke staten som sørger for at man blir en del av et lokalsamfunn. Det er det faktisk de menneskene som bor i lokalsamfunnet som gjør. Derfor er det så viktig at vi har fokus på det. Frivilligheten er selvfølgelig utrolig nødvendig, men det gode naboskapet, den uorganiserte frivilligheten, er også veldig viktig. Lokale lag, organisasjoner, idrett, kultur gir mennesker mulighet til å delta, samtidig som bidrar også til å løse mange viktige samfunnsoppgaver. Og frivillighet fører til økt integrering, inkludering, både gjennom brobyggingsaktiviteter mellom minoritets- og majoritetsbefolkning. Og så er det viktig å skape relasjoner. Det er viktig å huske at når man har flyttet til Norge, så har man flyttet til Norge. Man har ikke flyttet til en del av Norge som fortsatt snakker sitt hjemlige språk.
eller som fortsatt er mest opptatt av hvordan det går hjemme. Jeg sier det litt sånn, for det er viktig for integreringen at vi tar med oss dere. Så er det selvfølgelig mange andre områder vi skal jobbe med, men jeg mener at vi bruker litt tid på det da, når vi står i den eksepsjonelle situasjonen vi gjør, er viktig. Og mange av dere som sitter her representerer frivilligheten, dere representerer en uvurderlig ressurs, kunnskap, nettverk, erfaring. Og med deres hjelp så kan vi lykkes i å gjøre Norge til et enda mer inkluderende samfunn, der alle føler seg hjemme, og der mange av dere, jeg vet, bidrar hver eneste dag. Vår største utfordring med stor immigrasjon til Norge, det er spørsmålet om vi fortsatt kan opprettholde fellesskapet vårt, tillit mellom institusjonene og de som kommer, og sørge for at vi ikke får parallelle samfunn. Det krever at vi respekterer hverandre, men det krever også at vi finner felles arenaene for å møtes, og det er nødvendig i årene som kommer. Så er det en annen ting som er viktig. Arbeid er nøkkelen. Jeg har akkurat kommet fra og besøkt Mohammed. Han har vært 4 år i Norge, og har fått fast jobb som vaktmesterassistent, teknisk assistent på et kjøkkenhotell, gjennom en funksjonsrolle. Vi vet at det er en utenlandshistorie, vi vet at det er mange som bruker mye lengre tid på å komme inn i arbeid. Men det er viktig å holde arbeid frem som noe av det viktige vi gjør med for den enkelte, og det er for å videreutvikle velferden i vårt samfunn. Arbeid er en viktig nøkkel til å få et godt liv i Norge. Arbeid er rammen både rundt å få inntekt og selvrespekt. Muligheten for å hjelpe de hjemme, som veldig mange som kommer til Norge fortsatt har, som en viktig del av planen sin når de kommer her, at de har noen å hjelpe i sitt hjemme, eller trenger inntekt. Men det er også viktig for integrasjonen. Det er viktig for å lære bedre norsk. Det er viktig for å få kjære venner. Det er viktig for å få et nettverk som er større. Og så vet jeg at vi nordmenn kan bli enda flinkere på å lage nettverk med innvandrere, også gjennom arbeidsplassen vår. Fortsatt så møter jeg mange innvandrere som sier at det er vanskelig å bli ordentlig kjent med nordmenn. Vanskeligere jo større byene. I småsamfunn, i lokalsamfunn ellers, så er det enklere, fordi at der går man tettere opp. Noe av det viktigste i vår integreringspolitikk er at innvandrere, både kvinner og menn, skal bruke ressursene sine i fellesskapet. Og jeg mener at det er bruk for alle som bor her. Det gjelder bare å finne måtene å ta i bruk det på. Derfor må vi bli bedre, og det ber jeg om innspill, tips, måter å jobbe på, men vi må bli bedre på at de som kommer til Norge, som har utdanning, kompetanse og arbeidserfaring fra andre land, raskere kommer ut i arbeid. Vi mener at vi må jobbe enda bedre med det i årene fremover, for vi går glipp av ressurser, og vi går glipp av arbeidskraft, når innvandrere ikke kommer ut i jobb, og vi ikke klarer å bruke den kompetansen folk som kommer til Norge har med seg. En av tingene vi gjør i statsbudsjettet i år, og dette var noe vi laget før en stor flyktningssituasjon, så blir jo tallene litt små, men de er viktige for det. Det er å bruke 20 millioner kroner til ulike tiltak for at de som kommer ny til Norge skal kunne bruke sin medbakte kompetanse til å komme raskere ut i arbeidslivet. Det innebærer at vi skal styrke NOKUT sitt arbeid med godkjenning av høyere utdanning for andre innvandrere. 13 millioner kroner foreslås derfor av Kunnskapsdepartementets budsjett, og 7 millioner kroner av BED sitt budsjett. Men så mener vi også at vi må gjøre noe med A4-systemet i Norge. Og veldig mange som kommer her vil mangle en liten bit utdanningen sin til at de kan gjøre den jobben i Norge. Da må vi lage et mer fleksibelt system som du kan få påfylt på den lille biten, som gjør at du raskere kan godkjennes. Derfor må vi gjøre det lettere for flyktninger å godkjenne yrkeskvalifikasjoner, blant annet med å konsultere med videreutdanning der det er hensiktsmessig. Og så har vi styrket jobbsjansen for at flere innvandrerkvinner skal komme ut i arbeid. Flyktninger er viktig. Bruk av kompetanse. Arbeid er viktig. Og så har jeg lyst til at det er viktig med det åpne, inkluderende, men også det litt utfordrende norske samfunnet. En av de utfordringene jeg vil ta, det er hvordan minoritetsmiljøer tar imot alternative stemmer. De som kan være litt kritiske. De som ikke er helt enige med det foreldregenerasjonen sier. Det er ganske tøft.
Jeg har møtt mange barn av innvandrere som forteller meg om konflikten de står i mellom foreldrenes verdier og det norske samfunnets verdier. Jeg har møtt mange som har blitt talere på alternative meninger som forteller mye om hvor vanskelig det er i forhold til sin egen identitet. Og det er en felles jobb vi har. Det er å sørge for at norske verdiene om åpenhet, inkludering og ytringsfrihet også gjelder representanter fra sitt eget miljø. De unge jentene som tør å stå opp mot tvangsekteskap, mot arrangert ekteskap, de som står opp imot radikaliseringen, fremmedkrigerrekrutteringen, de må faktisk få støtte i sitt eget minoritetsmiljø, ikke bli anklaget og opplever hatprat. Det er en kjempeutfordring, for det er for mange stemmer som stiller i vår debatt fordi de opplever for mye press fra egne miljøer. Det regner jeg faktisk med at alle dere som er her, som er ansvarlige ledere for minoritetsorganisasjoner og annet, adresserer i egne miljøer. Når det står unge jenter opp og snakker om hvordan de vil ha livet sitt her, at de vil ha en del av å delta i det samfunnet som vi tilbyr, ja, så må de faktisk ikke oppleve at det er for å trakassere etterpå. Det er faktisk en veldig viktig del av balansen mellom minoritet og majoritet, at vi sørger for at de som har andre ønsker, at vi slår ned på det som er hardt og trakassere. Når jeg sier det, så er det fordi jeg har møtt mange av de også det siste året. Jeg har møtt de forhold til de som jobber mot ekstremisme og rekrutteringen. Jeg har møtt de forhold til de som jobber i forhold til kvinnespørsmål og likestilling. Vi har en felles ting. De opplever ofte at det norske samfunnet ikke er så lykkelig med det. Men de opplever også at deres eget minoritetsmiljø ikke er så lykkelig med det. Og felles møte å bekjempe begge de kreftene. For uten det, ja, så blir det faktisk større utfordringer i det norske samfunnet. Det var dagens seriøse prat på det som var alvorlig, men det er viktig å ha med. Vi er her fra regjeringen for å lytte til gode forslag. Vi vet at Norge er god på noe integrert og dårlig på noe annet. Vi er et lite gjennomsiktig samfunn. Det kan av og til være tøft å være minoritetsrepresentant i vårt samfunn. Det kan også være slik at noen av budskapene våre av og til blir misforstått. Da er det viktig at vi snakker sammen. Vi vet at barnevernet trenger vi å snakke sammen. For det er en utfordring som mange minoritetsorganisasjoner tar opp, kompetansen og kunnskapen gjør. Vi vet at vi må snakke om hvordan vi får til dette selv om utdanning, kunnskap og kompetanse og vaskere kommer inn. Og vi må selvfølgelig snakke om det jeg mener er den usystematiske diskrimineringen, men fortsatt er diskriminering, nemlig at det er mye vanskeligere med et annet ting enn annet å få jobb enn hvis du har et norsk navn og når du skal ha jobb. Det er fortsatt områder og fordommer i vårt samfunn som vi må bekjempe. Dialogkonferansen er her som et møtested for at dere skal fortelle hvilke utfordringer dere har. Men dere må forvente at i en dialog så blir det noen beskjed også for oss. Noen ønsker og noen formidlinger, derfor også denne lille planingen om hatpratet, trakasseringen. Den er viktig. I fremtidens Norge så må vi tørre ytringsfriheten, og vi må tørre at folk sier oss imot og har andre agendaer, uten at vi alltid ender opp med sosiale sanksjoner mot de personene. Og det pleier jeg å si som mor, at våre barn oppfører seg sånn som vi opplever. Hvis barn på skolen er negative til innvandrere og snakker stygt om de på skolen, så har det ofte sin årsak i hva som er sagt rundt kjøkkenbordet. Motsatt vei. Hvis man snakker stygt om andre fra eget minoritetsmiljø fordi de velger et annet liv, så hukker man det også fra kjøkkenbordet. Så hvis vi som voksne klarer å få litt kontroll på kjøkkenbordpraten vår, så blir oppveksten for barn i majoritet og minoritet bedre for seg. Lykke til med konferansen. Vi ser frem til mange gode innspill. Og så ser vi frem til en stor utdannelsesinnsats på det som er den store utfordringen for det norske samfunnet. Integrere 10.000 som kommer til dette der innspill. Jeg er veldig glad for at dere har funnet veien her i
både til dere frivillige organisasjoner, til ansatte i offentlig sektor, til politikere og andre som kan være med og bidra til denne gode dialogkonferansen. Hensikten med denne konferansen er jo å snakke sammen. Det er å få innspill på hvordan vi som kan gjøre samfunnet vårt til et godt sted for alle. Hvordan vi kan få til god oppvekst for barna våre. Hvordan vi kan skape et trygt samfunn. Og hvordan vi kan være med og bidra til at de som kommer her, klarer å få seg både en utdanning og komme seg ut i arbeid. Hvordan kan du være med og bidra? Og hvordan kan vi alle være med og bidra? Som statsministeren var inne på, så er det en spesiell situasjon akkurat nå. Med et økende antall asylsøkere og flyktninger som kommer til Norge. Da må vi alle være med og bidra, slik at de som har fått lovlig opphold, raskt kan komme seg inn i samfunnet vårt. Og i det arbeidet klarer altså ikke stat og kommune alene. Da er vi avhengig av frivilligheten, lokale organisasjoner og lag, som spiller en viktig rolle ute i lokalsamfunnet. De av dere som har flyttet til Norge som voksne, er også viktige ressurspersoner. Dere vet hvordan det er å komme hit uten å kunne norsk, eller å kjenne på det norske samfunnet. Bare det å ha forskjellige dialekter, som den dialekten som jeg har, til å forholde seg til, ja, det er ikke enkelt når du kommer til Norge. Men gjennom de personlige erfaringene, så har dere en verdifull kunnskap om hva det er som skal til for å få et godt liv i Norge. Hvordan skal vi få samfunnet til å ta imot de som kommer? Hva må de andre statsrådene være med og fokusere på for at vi skal lykkes? Denne konferansen er et sted for oss å få de innspillene fra dere som kjenner det på kroppen og som har den erfaringen dere har og har god kunnskap fra lokalsamfunnet. Det gjør et stort inntrykk å se på den frivillige innsatsen og det engasjementet der er der ute for å hjelpe flyktningene. Jeg har lyst til å si at hele regjeringen setter utrolig stor pris på og støtter opp om det engasjementet som er. Vi vet at integreringsarbeidet det skjer lokalt. Derfor er vi helt avhengige av det betydningsfulle arbeidet som dere gjør ved å gi informasjon med norsk trening, det å tilby kulturaktiviteter og være en arena der folk som blir kjent med, kan bli kjent med hverandre og der de kan få informasjon om lokalsamfunnet og Norge. I slutten av september så inviterte flere statsråder til alle de frivillige organisasjonene til et møte der vi kunne sette oss ned og tenke oss og se på hvordan kan vi jobbe sammen for å ta imot alle de flyktningene som kommer til Norge. Etter det møtet så har vi også sendt brev til alle kommunene og bedt deg om å ta initiativ til et sånt møte. For det er mange kommuner der ute som ikke er klar over at det er mange frivillige lag og organisasjoner i sin kommune som også kan være med og bidra til et godt integreringsarbeid. En viktig del av livet i Norge er å ha en trygg bolig og et godt nærmiljø. Men noe av det viktigste vi kan gjøre for de nyankomne flyktningene som har fått opphold, er derfor å få dem bosatt ute i kommunene. Kommunene har i år og i fjor bidratt til en historisk god bosettingstallene. Og det er viktig at de flyktningene som har fått opphold, at ikke de blir sittende for lenge i mottak, men at de så raskt som mulig får komme seg ut i en kommune, få begynne i barnehage, på skole, med utdanning og komme seg i arbeid. Rask bosetting er en av de viktigste tingene vi kan sette i gang for å starte livet sitt. Og det kommer til å bli enda viktigere i den tiden vi står foran framover. Men vi vet alle at det kommer til å bli utfordrende og krevende. Vi vet også at god helse er en annen viktig del av livet vårt. Det er et tema som jeg vet veldig mange av dere her er opptatt av i dag. For god helse er også viktig for å kunne delta og bidra i samfunnet. Da er det viktig at vi har gode helsetjenester.
beredskap, som slik at de som trenger det, får den hjelpen de skal ha. Bruk av tolk er ofte nødvendig når man kommer inn til Norge. Da skal du kommunisere med offentlige myndigheter. Derfor er tolking et nødvendig virkemiddel for å sikre likebehandling og rettssikkerhet. Jeg er veldig glad for at vi nå er i gang med å utarbeide en egen tolkelov. Og i forbindelse med den økte tilstrømmingen av flyktninger, så jobber vi også nå med å øke antall kvalifiserte tolker. Det vil gjøre vår tilgangen til tolker mye enklere. Mange av dere, og undertegnede dere, er opptatt av barns rettigheter og barns oppvekstvilkår. De aller fleste barn i Norge vokser opp i trygge familier med gode økonomiske vilkår. Samtidig så vet man at det finnes barn som lever i familier med svak økonomi og dårlig levevilkår. Blant disse er innvandrerfamilier overrepresentert. I vår så la regjeringen fram en strategi om barnefattigdom, med en rekke tiltak som skal være rettet mot barn og unge som lever i fattige familier, slik at de skal få muligheter i hverdagen, og også skal hindre at fattigdom går i arv. En av de aller viktigste tiltakene for å hjelpe fattige barnefamilier, ja, det er å få foreldrene ut i arbeid. Og et av regjeringens viktigste innsatsområder der, er jo å få flere kvinner med innvandrerbakgrunn ut i arbeid. Det er en innsats som er styrket i statsbudsjettet neste år, og som statsministeren var inne på, så er et av de tiltakene i Jobbsjansen. Målet med denne ordningen er å øke sysselsettingen blant innvandrere som står langt ifra arbeidsmarkedet, og som ikke er omfattet av andre ordninger. Neste vår så kommer regjeringen til å legge fram en stortingsmelding som heter Livslang læring. Her kommer vi også med flere tiltak som kan bidra til å øke kompetansen til voksne som ikke kommer inn i arbeidslivet. Det er viktig at vi har utviklet gode verktøy for å få godkjent den medbrakte kompetansen og utdanning som den enkelte har. Når du har utdanning og kompetanse fra hjemlandet, så er det viktig både for den enkelte at det blir anerkjent, og at du får brukt den utdanningen. Det er noe som regjeringen skal måtte jobbe ekstra med nå fremgjennom, for vi trenger altså arbeidskraft. Barn med innvandrerbakgrunn har de samme rettigheter som alle barn i Norge. Og jeg kan ikke stå her uten å nevne det viktige arbeidet som barnevernet gjør. Barnevernet var et tema som mange var opptatt av på fjorårets konferanse. Og jeg er helt sikker på at det vil være en diskusjon på de sesjonene som vi skal ha senere i dag. Barnevernloven, den skal gjelde for alle barn som lever i Norge, uansett oppholdsstatus og statsborgerskap eller bakgrunn. Og barnevernet, ja, de skal være der for å hjelpe både barn og familier som trenger hjelp. Og vi jobber hele veien for å skape og øke kunnskap og forståelse for barnevernets rolle og det arbeidet som de gjør. Vi må arbeide for å heve barnevernets kompetanse i møte med innvandrerfamilier. Her er vi ikke enda i mål, og jeg ser frem mot til å få gode innspill fra dere på hvordan vi kan klare å få opp tilliten til barnevernet. Vi har også behov for flere fosterfamilier, og spesielt i den situasjonen som vi står foran i dag. Her kan det også være en viktig rolle for å få på plass flere fosterfamilier. Barne-, ungdoms- og familiedirektoratet har hatt en fosterhjemskampanje, Har noe rom til egen til. Målet er å rekruttere flere fosterhjem til de barna som har behov for det. I løpet av de neste to ukene så vil også kampanjen rette seg mot familier som ønsker å ta imot enslige mindreårige flyktninger som fosterbarn. I den flyktningssituasjonen som vi har sett, så er det et stort engasjement. Det er ikke alle som kan eller vil være fosterhjem, men jeg oppfordrer flere familier til å melde sin interesse for fosterhjemstjenesten. Det kan også være familier med innvandrere. Vi trenger både fosterhjem, men vi trenger også verger for de enslige mindreårige. Likestilling er også et godt integreringsforslag. Likestilling skal gjelde for alle i Norge, også de som ikke er født der. En
utfordringene vi har, er jo å sikre at kvinner med minoritetsbakgrunn deltar i arbeidslivet på lik linje med menn. Og at, som statsministeren sa så fint, kvinner og menn som blir utsatt for vold, tvangsekteskap, sterk sosial kontroll, at de blir ivaretatt, og at vi alle tør å stå opp imot det. Vi skal jobbe for at alle mennesker skal kunne leve sitt liv sånn som de ønsker det, og de som er homofile og lesbiske. Regjeringen vil nå legge fram en ny handlingsplan for lesbiske og homofile. Planen er blant annet å ta utgangspunktet i de særlige utfordringer som lesbiske og homofile personer med innvandrerbakgrunn opplever. Her er det viktig at vi får innspill fra dere som organisasjoner. Vi vet også at en del av innvandrere, særlig kvinner, som deltar i offentlig debatt, i alt for stor grad er utsatt for hatefulle ytringer på nett. Det kommer hatefulle ytringer på alle kanter. Og det er noe som begrenser friheten og det handlingsrommet til aktive samfunnsdeltakere. Arbeidet mot hatefulle ytringer og arbeidet mot voldelig ekstremisme er noe av det som regjeringen har høyt på agendaen, og som vi er nødt til å jobbe sammen for å forebygge. Jeg håper at denne konferansen kommer til å bli en vellykket konferanse med gode innspill fra dere. Jeg gleder meg til denne dagen, og jeg oppfordrer dere alle sammen til å bruke denne møteplassen til å lytte til hverandre, til å snakke sammen, til å bli bedre kjent med hverandre og til å lære sammen, men ikke minst dere tørre å utfordre oss. Så jeg ønsker dere lykke til med den konferansen i dag. Jeg gleder meg til å være med på parallellsesjonene og få gode innspill og ha en god dialog med dere, som spiller en utrolig viktig rolle i det viktige integreringsarbeidet som vi er nødt til å få på plass hvis vi skal klare de utfordringene som vi har fremme. Lykke til med konferansen. Kjære sammen, takk for invitasjonen hit. Der har PowerPointen kommet opp også. Mitt navn er Ragnhild Rødegård. Jeg leder Senter for forskning på sivilsamfunn og frivillig sektor, som er et forskningsprogram som er finansiert av fem ulike departement, blant annet Barne- og likestillings- og inkluderingsdepartementet og med Kulturdepartementet som koordinator for det her. Vi har i nå flere år drevet med forskning på frivillighet, og siden 2009 har jeg jobbet spesielt med å se på dette mangfoldige frivilligheten. For hva skjer med frivillighetslandet når det kulturelle, religiøse og etniske mangfoldet øker? Jeg har gjort feltarbeid i flere lokalsamfunn. Nå er jeg i ferd med å avslutte en studie av 8 nasjonale minoritetsnorske barne- og ungdomsorganisasjoner om hvilken betydning slike fellesskap har i det norske samfunn, men også i en transnasjonal kontekst. Det blir ikke tid til å gå i dybden her, men jeg har med meg en liten oppsummering av hva noen av de funnene vi har som ligger ute der, som er en sånn flyer fra en bok som er publisert for et halvt år siden, som er en oppsummering av disse feltarbeidene vi har gjennom. Dere kan også følge sivilsamfunn.no, eller følge nettsidene, og på Facebook og Twitter. Men la det si med en gang. Mitt utgangspunkt er at integrasjon er en toveisprosess. For å oppnå integrasjon, så må majoritetssamfunnet ikke bare invitere nye grupper inn til det som er, men invitere inn for å skape det som skal. Sivilsamfunnet er blitt aktualisert som en viktig integrasjonsarena, som en møteplass. Og utgangspunktet er jo at det er et potensiale for at mennesker møtes på tvers av sosiale, økonomiske, kulturelle og religiøse skillelinjer. I denne figuren så har jeg løftet fram noen faktorer som frivilligheten har potensiale til å bidra med til å skape. Politisk integrasjon. Frivillige organisasjoner representerer mange stemmer. Det er et viktig korrektiv overfor myndigheter, og det er en viktig rolle i demokratiet. Frivillige organisasjoner bidrar til å koble enkeltindivid til myndigheten. Sosial integrasjon, møteplasser, fritidsaktiviteter og fellesskap. Vi vet mye om det. Men også dette med identitet og tilhørighet. Frivillige organisasjoner er viktige for hvem vi er, for hvem vi opplever at vi er,
og de spiller en sentral rolle i denne identitetskonstruksjonen vår. Det siste som jeg har tatt frem her handler om dette med brede sosiale nettverk. Det som også statsministeren var inne på. Dette naboskapet, disse som vi kjenner, det skal vi si litt mer om etter hvert. At det finnes frivillige organisasjoner er et gode, ikke bare for den enkelte, men også for storsamfunnet. For det er viktig for tilliten. Når mennesker møtes ansikt til ansikt, så skapes tillit. Og at tillit til hverandre og stole på naboen er viktig. Men i et høytillitssamfunn, så stoler man også på institusjoner, på politi, på domstoler og politikere. Lavtillitssamfunn preges ofte av konflikter, korrupsjon, manglende demokrati og manglende rettighet for minoritetsgrupper. Dette skaper mistillit mellom grupper av individ, mistillit til styresmaktene. Tillit bygger broer mellom mennesker, mistillit bygger murer. Mens tillit til oljen i maskineriet er mistillit denne sanden. Norge er et frivillighetsland, med mange organisasjoner og høy deltakelse. Forrige uke så slapp vi det aller siste tallet for frivillig innsats. Og aldri har vel den norske befolkningen vært like aktive som nå. 61% av norske borgere har utført frivillig arbeid for en organisasjon de siste 12 månedene. Tallet er høyt, og det har vært stabilt høyt over tid, med noen svingninger, helt tilbake til første gang vi målte dette i 1998. Dette er høyt i internasjonal sammenheng. Det er også delvis høyt i en skandinavisk sammenheng. Det er særlig for foreldrefrivilligheten som er høy. Dugnad, kjøring til kamper, selge vafler, lage mat, sy kostyme, trene ungene sine. I disse dager så får vi inn statistikk på hvordan frivilligheten er blant innvandrerbefolkningen i Norge. Sist vi gjorde dette, så fant vi at andelen innvandrere med medlemskap i en organisasjon var mye lavere enn blant etniske nordmenn. Men den frivillige innsatsen var nesten like høy når den kontrollerte for utdanning og inntekt. Utdanning og inntekt, to faktorer som er viktige for frivillig organisasjonsdeltagelse uansett hvem man er. Dette forteller om en aktiv minoritetsbefolkning, men med færre demokratiske rettigheter i frivillige organisasjoner. Men det vi også fant ut, hvor er det denne her frivillige innsatsen skjer? Jo, det skjer overalt, men særlig i trossamfunn og innvandrerorganisasjoner. La meg si med en gang, innvandrerorganisasjoner og trossamfunn har potensialet til å være helt avgjørende i integrasjonsarbeidet. For hva er viktige betingelser for et sånt potensial? Det handler om å være klar over at nettverk, betydning av å bygge det som i litteraturen blir kalt for de svake båndene. De sterke båndene er relasjoner mellom familie og venner, de man møter ofte, de som ofte liker hverandre. Dette er viktig for å skape fellesskap og tilhørighet, men bidrar i liten grad til å bygge broer og utvide nettverket. Over tid vil folk med kun sterke bånd, tenker likt, deler de samme verdisyn og en slags type isolasjon. Disse bygger det som vi kaller en sammenbindende sosial kapital. Sammenbindende nettverk. De svake båndene er relasjoner mellom mennesker som er ulike enn selv. Slike svake bånd er viktige, for de bidrar til å utvide nettverket, slippe ny informasjon inn i de tette båndene, og viktig med hensyn til å få hjelp, og synes å være svært viktige i forhold til dette å få jobb. Alle vet liksom egentlig hvor mye informasjon som går gjennom sånne bekjentskap og de som deltar i korps eller fotballbanen, informasjonsgruppen. Disse nettverkene er med på å skape brobyggende sosial kapital, som vi kaller det. Begge deler er nettverksressurser som viser seg å være viktig for rekruttering til frivillige organisasjoner. Rett før sommer så publiserte mine kollegaer ny forskning som viste hvordan folk rekrutteres inn i frivillige arbeid og frivillige organisasjoner. Og det er de med størst sosiale nettverk som i størst grad blir rekruttert inn. Her ser dere at det er 5% som sier de blir med i frivillige arbeid på eget initiativ. 55% sier de blir med på oppfordring fra andre. Hvis dere ser nærmere på den her, så ser vi at 15% blir rekruttert av familie og slekt og venner, som utgjør en ganske liten andel, altså de sterke båndene. Det er de svake båndene, her ser dere fra
de hørte man kjente, fra ukjente, fra bekjente. Det er de svake båndene fra bekjente veien inn går på mange måter til frivillige arbeid. Nettverksressurser er en kapitalform som er viktig for integrasjon. Dette har vi sett i studiene av integrasjon og nettverksbygging i flerkulturelle lokalsamfunn. Vår forskning viser at innvandrerorganisasjoner og trossamfunn har potensialet til å være helt avgjørende integrasjonsarena lokalt, der folk bor, der folk lever sine liv. De 30 norske organisasjoner dekker ikke det kulturelle behovet, sa min informant Neila. Hun var også med andre tradisjonelle norske organisasjoner, men den minoritetsnorske ungdomsorganisasjonen som hadde vært med og stiftet, var likevel viktig som integrasjonsarena, som en politisk arena i forhold til stramme ramme som hun opplevde at ungdomsgenerasjonen hennes i den minoritetsgruppa opplevde, som en arena for en tokulturell identitet å finne seg selv. Men for å utnytte dette potensialet som integrasjonsarena, så må også innvandrerorganisasjoner og trossamfunn gå ut av de innadvendte nettverkene som de ofte preges av. De må finne en balanse mellom nettopp å være en arena for kulturell og religiøs identitet, denne sammenbindende sosiale kapitalen, og samtidig også være et springbrett for medlemmers kontakt og deltakelse ut mot majoritetssamfunnet, den brobyggende sosiale kapitalen. Å inngå i nettverk og organisasjoner med andre institusjoner enn lokalsamfunn og delta i sivilsamfunnets infrastruktur er her veldig viktig. Men brobyggende fellesskap skaper ofte ikke seg selv i flerkulturelle lokalsamfunn der mye av denne frivillige og organisatoriske infrastruktur har forvitret. Nasjonale så vel lokale myndigheter har en rolle å spille. For hvordan de innretter integrasjonspolitikken på en klok måte. Det er viktig at lokale myndigheter opptrer som tilretteleggere og koordinatorer for institusjonelt samarbeid på tvers av grupper, på tvers av organisasjoner, på tvers av sektorer og nettverk. Dette som blir kallet lenkende sosial kapital. Det er helt avgjørende at innvandrerorganisasjoner sine nettverksressurser, sin mangfoldskompetanse, blir en del av det lokale integrasjonsarbeidet. Og helt avgjørende at en får en grasrot forankret integrasjonspolitikk. At en går fra denne top-down-initierte til en bottom-up-initiert integrasjonspolitikk. Det er noen av de highlightsene som vi har funnet i våre studier, og som dere finner mer informasjon om både her ute og på nettsidene. Takk for oppmerksomheten.